Det her er helt utrolig. Altså her, du kan tenk på det der, et av de kortene der. Tenk på de. Et av de. Skal du tenk på et av de. Og så skal du bare se en video av fuglen som litt sprø i mellomtida. Så må du tenke på det kortet. Skal du få se at YouTube kan lese tankene våre. Skal du se etterpå at det kortet som du tenker på borte. Det er helt utrolig at YouTube kan gjøre det der. Du skal få se bevis etterpå. Bare tenk på kortet og se på den sprø fuglen min en stund. Så skal du få se at det er helt utrolig at at kortet borte. YouTube gjør sånn at kortet blir borte. Det er helt utrolig. Ja, du ser det nå. Nå ser du det snart. Var ikke det jeg sa? Var det ikke det jeg sa? Nå er det borte. Ser du det borte?